Velkommen til atelieret mitt. Her er det lyst, høyt under taket, og det er et deilig sted å jobbe. Jeg vil gjerne ta dere med gjennom en arbeidsprosess. Det hele starter med helt hvitt stoffer i bomull. Disse blir farget med reaktive farger, og det gjør jeg gjerne noen ganger i året, for da kan jeg ta 30-40 meter om gangen og farge. Det blir da min palett som jeg kan plukke fra og velge ut fra når jeg så lager selve teppene. Jeg jobber jo oppe på veggen for å få riktig perspektiv, så jeg har beskyttet veggen med sånn byggplast under her. Og her er jo to arbeider som nå er ferdig komponert, altså jeg er ferdig med å trykke og male og gjøre sånn, så jeg har hengt de opp for å liksom være helt sikker på at jeg er fornøyd med dem. Jeg har et stoff her som jeg har bleket, som jeg tenkte jeg skulle se hva jeg kunne gjøre ut av. Så nå henger jeg det opp på veggen. Til bleking så bruker jeg faktisk helt vanlig klorin på sprutflaske. Det som er viktig da er jo at ting blir skylt veldig, veldig, veldig godt i vann. Faktisk enddobbelt så bra som du tror du må gjøre det. Lukter det litt klorin dagen etter for eksempel, så må du gå i gang og skylle igjen og igjen. Så nå har jeg tenkt å dele det arbeidet i to deler. Og nå er jeg ikke så nøye på det, for jeg skal jo bare se om den ideen jeg har oppe i hodet mitt kan brukes. Og der spørsmålet, hvor gjorde jeg det? Hadde jeg det? Der har jeg noe hvitt og sort. Og denne hvite og sorte biten ser jo egentlig helt forferdelig ut, men den kan jeg jo gjøre mer med etter hvert. Og da er det å gå bakover og se det på avstand og se, kan dette eventuelt bli til noe? Det jeg har gjort nå er å sy den delen sammen med den hvite og sorte. Og så har jeg ikke sydd på denne siden. Det kommer jeg vel ikke til å gjøre heller. Jeg har lyst til å ha den muligheten til å variere der. Temaet for denne utstillingen er studier i sirkler. Eller kanskje bare skal hette å leke med sirkler. For jeg gjør jo det jeg gjør. Jeg leker meg fram. Og for meg er det viktig at jeg har det moro mens jeg holder på. Men jeg synes jeg liker at ting har litt kontraster. Ikke bare fargene, men også formene. Jeg synes alle disse sirklene, de må ha noe å leke med, som ikke bare er sirkler, men har en annen form som har mer kontrast. Så nå har jeg lyst til å gå inn med noen streker, og da har jeg en sjablong som jeg tenkte jeg skulle bruke. Den har rett og slett streker, men jeg er litt usikker. Skal jeg legge den veien, eller skal jeg legge den denne veien? Jeg tror jeg legger den denne veien. Da fester jeg den med noen knappenåler. Og så har jeg tekstilmaling. Sort tekstilmaling. Og som jeg helt oppe her. Tekstil, farge. Og jeg har en liten skummerulle, og den har jeg klippet hakk i og sånn, bare for jeg liker masse forskjellige strukturer og mønstre. Det synes jeg er moro. Og når jeg ruller denne her, jeg ruller så jeg får av det meste av malingen. Jeg vil ikke ha noen tjukke, klumpete malinglag. Så jeg ruller av veldig mye. Og samtidig så får jeg jo også faktisk det rillemønstret der på den rullen, og den funker i begynnelsen. Og hvis jeg ikke vil ha det, så kan jeg jo bare kjøre over en gang på avispapir eller noe sånt. Nå skal vi se.
touchy i midten der. Men, så derfor så trykker jeg litt hardere helt ytterst. Vil jeg ha litt mer maling på, for jeg vil ha også litt mer struktur, litt mer av de ringene. Kan vi ta av sjablonen og se hvordan det blir. Og her ser jeg jo at det fortsatt en del igjen å gjøre. Jeg tror jeg vil gå med et lag lenger ut. Og jeg tenkte jeg kanskje gjør det på den andre siden også. Da er det på tide å gå tilbake og vurdere hvordan man er akkurat nå, og hva som mangler. Jeg savner nå et eller annet som skjer i midten her mer, så jeg lurer på om jeg skal gå inn da med rett og slett blekk. Det er fargeetter blekk, og tynne små streker i kontrast til dette litt mer urolige som skjer her. Da er den sorte malingen jeg tok på i stad, den er tørket. Og da tenkte jeg å gå over med små, tynne streker i kontrast til disse større feltene. Og da bruker jeg Indian Ink, og så bruker jeg noen hjemmelagete penner som er laget av colabokser. Og blomsterpinner. Det funker kjempebra. Så da er det bare å... stadium som jeg faktisk ofte kommer i, og det er at den opprinnelige ideen jeg hadde, den har jeg, er jeg i tvil om. Nå har jeg da hengt opp den andre delen der, og så lurer jeg på, blir det for mye sirkler og prikker, og blir det for urolig? Så for å sjekke ut det, så henger jeg da et roligere, mørkere stoff over. Får vi se hva jeg synes om det. Og det kan godt være at jeg liker det bedre, at det blir roligere. Det er ikke helt bestemt med henne. Men jeg ser også en annen ting her, at det er noe med dette feltet her jeg ikke liker helt. Og så har jeg tenkt at jeg savner noe litt sært. Litt sære farger, jeg tror jeg skal prøve meg med litt hva med å skjule litt av den her, kanskje ikke så mye, kanskje bare sånn. Jeg likte den gulgrønne veldig godt, det er ikke sikkert det skal være så mye av den. Men nå kan jeg gå tilbake og se, kanskje den med den gulgrønne at det da funker med de andre. Vi må jo sjekke alle mulighetene her. Ingen tvil, det ble for rotete. Altså det fungerer faktisk ikke. Så da
kanskje å ligne på noe. Og nå begynner jeg å tenke, det kan jo være at jeg vil ha disse formene over i dette feltet også. Men kanskje jeg skal ha disse formene i dette feltet som er så mørkt, i hvitt. Det er jo verdt å prøve. Da har jeg satt opp sjablongen min, og jeg har litt hvitmaling her. Jeg har blandet nå sånn cirka halvparten dekkende og halvparten vanlig, altså sånn blandingsvin som, hvit som ikke dekker. Derfor at ikke jeg vil at den skal bli så tjukk. Det ble bare litt grann hvitt, og det er i grunnen nok. Og det bare gjentar de formene jeg har på den siden. Så det der ble jeg ganske fornøyd med. Nå begynner det å samle seg sammen. Nå begynner jeg å føle at hovedtrekkene her er sånn som jeg vil ha det. Så da skal du få lov til å henge her litt. Det er helt sikkert noen små detaljer jeg ønsker å endre på og justere og sånn. Men i hovedtrekk så tror jeg det blir sånn som dette her. Nå har jeg renklippet til nesten 1 ganger 1 meter. Og så lurte jeg på om jeg kanskje ville ha en litt stor sirkel på denne siden. Men jeg turte ikke å male den på, så nå har jeg bare lagt hyssing her for å se. Nå har dette arbeidet fått lov til å henge natten over. Og det resulterte faktisk i at jeg skiftet mening. Jeg tok vekk det mørke feltet jeg hadde og satte tilbake det med alle sirklene. For når jeg fikk sett på det litt mer, så tenkte jeg at nei, poenget her var jo en kakofoni av sirkler eller bobler eller liv. Så det var jo på en måte noe av det som var selve poenget. Og når jeg først gjorde det, så snudde jeg litt rundt på det og bestemte meg for at jeg fikk nå henge en annen vei. Så foreløpig henger den denne veien. Kanskje